Alt rundt oss kan beskrives med tall og geometri. Tenk bare på denne tavlen her, eller svampen, en pakke kit, både i innhold og billedbruk. Knytter matte over alt, matematikken til situasjoner og ting barna kjenner igjen fra hverdagen, fra det virkelige liv. Elevene skal finne ut hvor mange som mangler sammenlignet med figuren i midten. Elevene kan bruke både addisjon og subtraksjon for å finne løsningen. Benytt matematiske begreper som høy, lav, stor, liten, først, sist i samtale om bildet. Matematikk finnes overalt, også rundt oss her i klasserommet. Hvor mange bananer ligger igjen her nå?